Men vi begynner med programdirektør Per-Arne Kalbakk. Kan du fortelle hva som skjedde i forkant av denne reportasjen? Ja, jeg har jo sagt litt om det før, men det, jo, det var jo en egen sak I Dagsrevyen som var jobbet med I lang tid, litt I rykk og napp, men som da ikke ble kvalitetssikret godt nok, som det ble jobbet med helt inn mot sending, og hvor, hvor vi da endte opp med å sende en reportasje som vi ikke burde sendt. Når dukket de første innvendingene mot denne, akkurat denne reportasjen opp? Det var noen spredte mailer, tilbakemeldinger om at, som kom til nyhetsredaksjonen om at NRK var venstrevridd, som ikke var veldig konkrete på fakta I saken. Men den første seriøse innvendingen mot faktagrunnlaget I saken var på dokument.no påfølgende uke. Nå tenkte jeg internt I redaksjonen, når dukket de første innvendingene opp mot at dere skulle sende redaksjonen I reportasjen I den formen opp? Så vidt jeg vet, så var det samme lørdagen som, som reportasjen ble sendt. Så det ble ikke stilt spørsmål til reportasjen tidligere, en før Nina Oving stilte spørsmål da hun jo, så gjennom? Det var det ble det. Altså det ble jobbet med den i teamet I lørdagsrevyredaksjonen, men de første innvendingene altså som gikk på selve det å sende den kom på lørdag. Men hva har skjedd etterpå? Altså, du sa dokument 2, nei, dokument.no har kommet med innvendinger. Og NRK kanskje sier seg har vært veldig velvillige til å legge seg flate, selv om dere har gjort det etter hvert. Når begynte dere å innse at en feil var begått? Det var vel gjennom den helgen, altså disse første først kom den bloggen på dokument.no, så skrev Jon Hustad I Dag og Tid, Elin Øyasæter fulgte opp I sin blogg og journalisten begynte også å skrive om det lørdagen etter, altså den 19. Og da kom det jo en delvis beklagelse allerede den lørdagen, men som vi også har sagt, så var vi for sent ute, vi var for tydelige, men jeg synes at det en ting Jeg tror ikke det en sensasjonelt sen respons at det kommer kritikk fredag, lørdag, og så kommer det en uforbollen beklagelse fra nyhetsredaktøren på tirsdag. Jeg synes ikke det sensasjonelt sent. Men det mest tankevekkende for oss jo at vi ikke selv fanget opp de problematiske sidene ved saken før vi ble gjort oppmerksom på det. Så jeg synes at det et større problem enn at det tok 2-3 dager til det kom en god nok beklagelse. Ja, fordi nå har vi jo hørt at det var ikke innvendinger mot den før litt på lørdagen før sending. Men I uka etterpå, altså I vår avis, så har vi en veldig kraftig gjennomgang av dagens avis på morgenmøtene, og det kommer all kritikken fram. Jeg regner med at dere har en tilsvarende gjennomgang av programmene på mandag, tirsdag, også I helgeredaksjonen, men det kom det altså ingen kritikk fram. Nei, ingen vesentlig ting, og det som var den største diskusjonen da var ironisk nok, kan man kanskje si, at lørdagsgjesten var Jon Hustad, som det var, delte meninger om både valg og utforming av portrett. Ja, og journalisten, redaktør Helge Øgrim, opprettholder du nå etter å ha hørt dette her det du kaller for NRK-skandalen? Ja, jeg tror det kan kalles det, men man kan jo velge hvilke ord man selv ønsker selvfølgelig. NRK har jo til slutt også meddelt at dette var en veldig alvorlig feil og grove brudd på egne retningslinjer og etiske regler og faglige forventninger og så videre til eget arbeid. Vel først og fremst fordi reportasjen underslo helt sentral informasjon, og vi... Da vi ble klar over sakens innhold og omfang, så ble jo vi veldig interessert I å prøve å finne ut det NRK ikke hadde fortalt oss, nemlig hvordan kunne dette skje, hvordan skjedde det, hvorfor skjedde det, og hva skjedde etterpå. Og det det vi har jobbet med, og som vi nå etter hvert har fått en del kjeft for også, journalistikk om journalisme. Den vil naturlig omfatte journalister,
siden det er vi som er yrkesutøverne og som bærer dette ansvaret for å speile samfunnet på godt og vondt og på riktigst mulig måte. Og den vil omfatte redaktører selvfølgelig, som er de fremste ansvarlige for det hvilket som helst kanal publiserer. Ja, men du nevner redaktørene her, men dere har valgt å navngi både journalist og vaktsjefer og hele pakka i vårt eget fagblad. Hvilke betraktninger, hvorfor har dere gjort det? Jeg hører det sagt ofte med vekt på dette, vårt eget fagblad. Der er jeg ikke helt sikker på om jeg følger resonemanget, fordi at hvis journalistikk om journalisme er viktig, og ofte etterspurt, fordi mange synes det er lite kritikk mellom journalistiske medier, så er det ikke urimelig for oss å prøve å påta oss en del av den oppgaven. Vi er på mange måter også et mediekritisk publikasjon, både på papir og på nett. Så for oss er det en naturlig oppgave å se på. Vi har tatt opp mange baller fra medienes dekning av ting som ikke andre har tatt opp og kritisert. Og det er en viss laugsånd selvfølgelig med at man er litt forsiktig med å snakke stygt om andre, og litt selvforsvar er det også i det selvfølgelig, fordi vi alle gjør feil, og derfor er det av og til litt bekvemt å være tilbakeholden med kritikk. Men vi har hatt det som ambisjon i flere tiår, tror jeg, å prøve å være pågående. Og da synes vi og jeg at det var naturlig her, og ikke, vi har ikke outa noen personer i denne sammenheng. Dette er helt offentlig utøvelse av et yrke. Hvis du ser på plakaten som kommer etter Dagsrevyen 12. januar, så står jo alle disse navnene der, ligger faktisk fortsatt på webben. Alle disse navnene, de er selvfølgelig ikke hemmelige, og det er ikke NRKs mening, eller ikke Kalbaks mening at det skal være hemmelige. Jeg tror det man er misfornøyd med er at vi har nevnt dem flere ganger i en kritisk sammenheng, og at det er skjedd samtidig med at det har reist seg krav fra ulike hold og på ulike måter om at NRK må trekke personalmessige konsekvenser. Det skjønner jeg ubehagelig, veldig ubehagelig for den enkelte journalist eller vaktsjef eller reportasjeleder eller mellomleder eller redaktør for den saks skyld, og ubehagelig for redaktørene som har personalansvar. Ubehagelig, sier du, men har du også gått inn for at folk skal miste jobbene og eventuelt omplasseres? Ja, helt klart. Du har jo gått inn for at navngitt personer skal miste jobbene sine. Nei, det er jo helt feil. Så hvis noen har påstått det, så har de jo faktisk snakket usant om hva jeg har skrevet. Jeg har ikke gått inn for at navngitte personer skal miste jobbene sine. Selvfølgelig har jeg ikke det. Men omplasseres. Ja, jeg har ikke gjort det heller, altså, men vi brakte et intervju med Sven Egil Omdal, som mange kjenner som tidligere leder av PFU og tidligere leder av journalistlaget, og han gikk ganske tydelig inn for at det måtte få omplasseringskonsekvenser for noen. Vårt problem er jo at NRK har ikke ønsket å fortelle egentlig hva som skjedde, og det ønsker aldri medier når vi går på dem og prøver å finne ut hvordan kunne denne feilen eller skandalen oppstår, så ønsker de ikke å si mer enn det høyst nødvendige. Men for å avdekke ting i vanlig journalistisk og undersøkende arbeid som NRK ikke ville fortelle, fordi det er et stort mysterium, eller var i hvert fall et stort mysterium, hvordan kunne NRK gå så voldsomt på trynet på en måte som ikke bare blamerer Dagsrevyen, men også mange andre ansatte i NRK som har vært fortvilet over at dette kunne skje. Ok, vi har prøvd å finne ut hva som skjedde. Ja, og da har dere valgt å legge personlig ansvar på folk. Nei, vi har ikke egentlig det. Altså, hvis du leser hva vi har gjort, så har vi fortalt hvem som har gjort hva, så langt vi har klart å finne ut. Og det er mye vi ikke har klart å finne ut. Vi vet for eksempel ikke hvilke mellomledere, hvilke redaktører som har vært inne i arbeidet med denne reportasjen på hvilket tidspunkt. Det aner vi ikke, og det er jo interessant for å se hvor ansvaret for de feilvurderingene. Altså, ok, vi vet mer om menneskehandelssaken enn vi forteller, men vi velger det bort fordi det kompliserer. Det er det som står i loggen. Og vi vil gjerne vite hvor den beslutningen er tatt, selvfølgelig, og jo høyere opp, jo bedre i og for seg.
Ja. Kalbakk, har du lyst til å svare på dette? Ja, for jeg synes at problemet med den tilnærmingen er at den ser bort fra det som heter redaktøransvar. Og man kan gjerne si, vi har diskutert dette noen ganger før også, at dette er en litt sånn objektiv, overordnet sak som egentlig ikke har noe med praksisen å gjøre. Men for meg så er det faktisk ikke sånn. Det er sånn at det er Stein Bjøntegård og mitt og han Store Bjerg på sitt ansvar hva vi sender uansett. Det handler om at redaktøransvaret er absolutt. Det gjelder juridisk og presseetisk, og det er et viktig prinsipp også når det stormer. Og så handler det også om at uansett akkurat hvem som gjorde akkurat hva, og hvem som ble informert om hva på hvilken tid, så er det faktisk sånn at det er vi som redaktører og leder i NRK som har ansvaret for at det er gode nok rutiner for å plukke opp feil før ting blir publisert. Så det ansvaret det kommer tilbake til meg uansett hvordan man vrir og vender på det. Og da synes jeg at det kravet om å få vite akkurat hva som skjedde ikke forsvarer den veldig opptattheten av akkurat hvem i hvilken funksjon lenger ned i NRK som gjorde hva, og som også fører til en stemning av en heksejakt. Ja, Elin Flubarhagen, har dette stemning av en heksejakt? Jeg skal ikke si, jeg bruker ordet heksejakt, men jeg har lyst til å ta utgangspunkt i det Helge sier. Det går som feil i NRK. Journalisten og andre medier ønsker å finne ut hva som skjedde. Så langt, so good. Det, ikke sant? Ingen er uenig i det. Det blir gjort en stor feil. NRK var alt for sent på banen for å forklare den feilen. Så, ikke sant? Og jeg mener at journalisten blant annet gjorde mye god journalistikk i første tiden der. Så mener jeg at de tipper og bommer på å hoppe til lettvinte løsninger, på å prøve å pinne ansvaret på enkeltpersoner. Dette, og der mener jeg, der er jeg helt enig med Per-Arne. Dette ansvaret hører til i redaktørkorpset i NRK og utelukkende der. Det er det diskusjonen handler om, og det har jeg forsøkt å formulere i den tørsten etter blod lille innlegget mitt. Og det mener jeg er avgjørende viktig. Altså, hvorfor er det sånn? Ikke sant? Det er det interessante. Hvorfor er det sånn at vi ønsker et eneansvar for redaktørene, som NJ mener, som NR mener, og som NP mener? Og vi gjør det fordi vi mener det styrker journalistikken. Og publikum skal til enhver tid vite at det er en instans som skal holdes til ansvar for det som publiseres. Så betyr ikke det at ikke journalistene har ansvar for det som gjøres av journalistikk. Men når det først er publisert, så har Per-Arne overtatt det ansvaret. Det er hele ideen. Ja. Og da kan man ikke hoppe fra en diskusjon om ansvar og over på det som jeg reagerte på arbeidsrettslige ting, som omplassering, oppsigelser og annet. Ja, men hvis jeg begår en feil i min journalistiske virke som får store konsekvenser for andre mennesker, skal jeg da være beskyttet i min jobb fordi at jeg har en redaktør som må tillate. Jeg har prøvd å tenke i dag om det finnes saker hvor jeg har vært inne hvor noen har fått en straffereaksjon på bakgrunn av ting de har publisert, med eller uten redaktørens vitne, for å si det sånn. Og jeg kan ikke, i hvert fall flere av oss kunne ikke i utgangspunktet finne det. Det kan hende det finnes, men i så tilfelle så er det en intern sak i den mediebedriften feilen oppstår, og ikke folk som ikke vet hva som har skjedd, som sender ut et offentlig krav om at noen må gå. Nå forteller jo loggen at det var et bevisst valg, og det var en liten milepel i forståelsen av denne saken, hvordan kunne det skje og så videre, blir bekreftet at man har valgt bort kjerneinformasjon i rettssaken. Jeg har etterpå prøvd å spørre Per Arne, han er alltid villig til å svare selvfølgelig, på hva var ideen med denne reportasjen? Altså, den kommer 2 dager før ankesaken i Bergen til lagmannsrett, som da trekkes den samme lørdagen. Den er tilsynelatende veldig sterkt preget av forsvarerfortellingen rundt hva den saken handlet om, og hvorfor denne dommen er feil. Og informasjonen er da voldsomt skjev i omtalen av hva som faktisk skjedde i denne familien, hvor flere er dømt for alvorlig kriminalitet. NRK legger ut bilde og vel i hvert fall fornavn på offre i denne saken, altså langt mer alvorlig selvfølgelig enn å omtale noen som har byline på reportasjen. Dette ligger ute i 11 dager, tror jeg, på NRK, uten at man gjør noe med det.
Etter at det er kommet protester og så videre, dette er jo ikke 2 og 3 dager, dette er veldig lang tid, her er det skjedd alvorlige feil. Loggen forteller noe om det. I den loggen så står navnet på reporteren. Jeg så ingen grunn til å sladde navnet på reporteren i den loggen når vi skulle publisere den. Jeg så heller ingen grunn til å sladde navnet på vaktsjefen. Med det er det ikke sagt at dette hovedsakelig er reporterens feil, at det er skjedd på, at det er endt opp på denne måten. Hvilket ansvar som tilligger redaktører i selve prosessen før sending, det vet vi ennå ikke. Bjøntekår har for eksempel ikke ville svare på om han hadde sett reportasjen på forhånd. Jeg skjønner at det kan ha den hensikt at han ikke ønsker å invitere en sånn debatt. Men det er likevel legitimt å spørre om det, og det er undersøkende journalistikk. Hvis et tog går av sporet på jomfruturen, så er det ikke den eneste dekningen etterpå hva har NSB-direktøren gjort for feil. Det er også et spørsmål om hvilke feil som ble gjort på den jomfruturen. Elin Flubaragen, du vil si noe her. Ja, altså, jeg mener vi snakker om 2 helt ulike ting her. Det ene er identifisering av journalisten og de som var involvert i programmet. Det er en sak. De navnene er kjent. Det er jeg enig med Helgi. Så er det to. Hva slags, liksom, denne jakten på folk, at hoder skal rulle, det er en helt annen sak for meg. Og det er den siste jeg har reagert på. Så sier Helge at ikke sant, han understreker behovet for kritikk mediene imellom, og journalisten som journalistenes eget fagblad, sin rolle i dette. Det er jeg for så vidt enig i. Men jeg er ikke enig i det Helge skriver i Leder på fredag, hvor han sier at dette skal være startskuddet for en mer brutal kritikk mediene imellom. Brutal er ikke noe godt ord, altså, Helge. Det må jeg bare si. Da tror jeg at du bommer her. Ja, det er, og jeg må si, men la meg si aller først at jeg har jo sagt at som leder er jo ikke jeg glad for at et internt arbeidsdokument blir lekket. Ikke mer glad enn noen annen leder. Men som redaktør så forstår jeg jo veldig godt at dere publiserer det når dere får tilgang på det, og det har jeg ingen problemer med. Og jeg følger det også langt på vei i det du sier om den kritiske journalistikken, men en mer brutal mediekritikk, altså brutal betyr i min ordbok og alles ordbok, rå og hensynsløs. Det er lenge siden jeg har hørt det bli brukt som et honnørord, og jeg synes ikke det skal brukes her heller. Fordi når det da kobles opp mot dette ropet etter navn, etter hvem som gjorde akkurat hva, og med, i og for seg andre som ber om omplasseringer og oppsigelser, jeg vet ikke hva, så blir det et helt håpløst klima å debattere den slags i. Og derfor så ønsker jeg meg, ja, en mer åpen mediekritikk, en mer direkte mediekritikk, men brutalitet synes jeg ikke vi trenger mer av i vårt samfunn. Hva synes du om dette, Grim? Mer brutalitet eller mer åpenhet? Ja, nå handler ikke lederen om mer brutalitet. Det er et ord, og det er et tilfluktssted etter min mening hos motdebattantene, men det får være som det er. Altså, det er et viktig ord da, Helge. Jo, det er et viktig ord, men altså, mer brutalitet må jo sammenholdes med i hvilken grad det er freidighet i mediekritikken mediene imellom i dag. Og jeg mener den er veldig snill, og litt mer brutal enn veldig snill, det er under der jeg vil lagt terskelen. Så det kan vi ha ulike oppfatninger av, selvfølgelig. Altså, saken er at vi fortsatt ikke vet. Jeg tror kanskje NRK-ledelsen kunne ha løst dette på bedre måter ved å være mye mer imøtekommende tidlig med informasjon og redegjort for hva som skjedde. Og jeg tror at journalister ønsker og må tåle at de også får kritikk for det arbeidet de har gjort etter at det er publisert. Jeg vil nevne et eksempel som ikke er noen sterk parallell, men etter den kidnappingssaken som endte med det fæle drapet vest for Oslo, så ble medier kritisert av en NRK-medarbeider for å ha vært brutale med familien. Og Nilas Jonsen i VG, han sto frem på et møte og svarte på den kritikken. Hvorvidt det var sånn at han hadde dundret på døren til de etterlatte og så videre, vel da, de var ikke etterlatte enda fordi hun var savnet, men altså han tok mot til seg
og gikk inn i den debatten. Jeg synes det gunstig. Jeg mener at journalisters ansvar for deres eget faglige og etiske virke, det forsvinner ikke det i det øyeblikk det en ting publisert. Og det ikke sånn at redaktører har alt ansvar. Redaktører har hovedansvar, men vi som yrkesutøvere har også et stort og viktig ansvar for det vi gjør. Det en grunn til at flere fagforbund faktisk har egne etiske regler for sine medlemmer. Jeg tror det gjelder England og India og Danmark og andre steder, og det mye gunstig med det. Redaktører vil gjerne ha absolutt alt ansvar, men det har også litt å gjøre med hvordan de oppfatter sin egen rolle, og ikke alt riktig i det heller. Men Øgrim, nå bedriver disse her journalistisk kritikk av din journalistikk, absolutt, som har vært å si at du vil ha mer brutal journalistikk, og du snakker deg vekk på en veldig fin måte. Elin? Takk. Nei, Helge og jeg diskuterte dette her i heisen denne her en dag, så mye at da, det var folk som protesterte på heisholding borte i Enjobs lokaler. Og det er jo fordelen at vi kan ha den type diskusjoner også. Men jeg mener, det ingen som sier at journalistene ikke har ansvar. Det heller ingen som sier, i hvert fall ikke jeg, at ikke journalistene, hvis de ønsker, må komme til ordet og forklare sin versjon av saken. Det jeg sier er at jeg mener det for lettvint å hoppe på konklusjoner om hvor skylda ligger når man ikke sitter der dette skjedde. Ja, men for å vite mye om det så må man ha informasjon faktisk, og det det vi graver i. Jo da, og her var det bare det at dere hoppet til den konklusjonen før informasjonen var der. Nei, vi har ikke trukket den konklusjonen, så det ikke riktig faktisk. Dette med blodtørst, altså hvis vi først snakker om uttrykk, så vel kanskje blodtørst som karakteristikk på meningsmotstandere vel så sterkt et ord som en generelt ønske om en mer pågående, eller i min tabloide form, mer brutal journalistikk. Så ord kan veies, og de kan selvfølgelig være dårlig veid av den som ytrer dem også, enten det det ene eller det andre av disse to ordene. Så vi hørte et uttrykk for egen mediekritikk her, Karl Bach. Men hva synes medarbeiderne i NRK om, har du hørt noe, hva de synes om det kjøret som har vært mot dem? Jeg har hørt mye om det, men akkurat den siden av saken synes jeg faktisk det viktig, riktigere at Elin og eventuelt andre journalistrepresentanter svarer på, for jeg også her opptatt av redaktørdelen av mitt ansvar. Og så har jeg lyst til å si en ting, hvis vi går litt tilbake til selve dekningen av saken og valgene som ble gjort i saken. Det ingen tvil om at det ble gjort store feilvurderinger. Det en enorm og kapital feilvurdering å utlate denne informasjonen. Men det jeg synes blir vanskelig er at det blir koblet med en absolutt konklusjon i en slags konspirerende retning om at denne bevisst utelate, som at dette var en bevisst løgnaktig eller bevisst politisk handling. Og hele den teorien, den ser jo helt bort fra at det kan være så enkelt som at det var en stor feilvurdering. Som journalister så velger vi jo ut informasjon hele tiden. I vinklige saker vi velger hva vi skal ha med, hva vi ikke skal ha med. Det gjør vi hver eneste dag. I dette tilfellet så gjorde vi det på en måte som bygget på en fatal feilvurdering om at denne delen av dommen ikke var relevant i denne saken. Hadde vi valgt i hvert fall to av de andre dømte den saken, så kunne den historien som handlet om en ny lovbestemmelse om menneskehandel, som flere også eksperter mener har noen kulturelt problematiske sider ved seg, som rammer romfolk spesielt, da kunne det vært en historie som gikk an å fortelle, men med denne casen så gikk det ikke. Kan du fortelle hvorfor dere valgte den casen da, ikke de to andre, hvis det kom fram i ettertid at de var bedre caser? Nei, de kan ha med en så enkel ting som tilgjengelighet å gjøre. Hun satt jo i varetekt i Norge, mens de andre, så vidt vi vet, befant seg i Romania. Ja, det er mye underlig fortsatt. Det har vært nær kontakt med de dømtes forsvarer. Så et spørsmål er, har kildemakt spilt noen rolle i denne saken? Altså, man overpåvirket av en kilde? Et annet spørsmål er, har statsadvokaten i Hordaland spilt inn sine bekymringer rundt vinklingen underveis i arbeidet, og hvordan er det eventuelt blitt håndtert? Det har jeg inntrykk av at kan ha skjedd. Jeg har også fått fra NRK-folk, og det er ikke alle som er
like sinte på meg som noen innspill som går ut på at de nye læresetningene om reportasjefokus for innslag i Dagsrevyen kan spille en rolle her, altså at dramaturgien tar overhånd og at forenklingen i fortellingen blir en egenverdi på en måte som, som fører til at saker blir veldig skjeve i den framstillingen de til slutt får. Dette synes vi er faglig interessant. Det er også en grunn til at vi ønsker å komme tettere inn på hvilken prosess som har funnet sted før man, før man endte opp med dette. Jeg vet ikke om jeg skal si det, men jo, jeg har i grunn invitert meg selv, så... For meg ser det litt ut som om man nå i NRK kjører vognene i sirkel og forsvarer seg mot et angrep. Og for det første så har ikke vi ikke, i hvert fall har vi ikke ønsket, og jeg skjønner at vi til dels har blitt oppfattet av det, vi har sikkert gjort noe dumt vi også, men her handler det om en kritikk av en sak som på mange måter kom som et sjokk, og for noen kom som en øyeåpner, og er det sånn de driver? Og da reiser det seg spørsmål. Noen av de spørsmålene går helt inn i Brennpunkt-redaksjonen, ikke sant? Er det deres form som har slått inn i nyhetssendingene? Og andre handler om, om dramaturgien. Og den massive kritikken som kom, hvor det er en god del urettferdig, og noe av det springer ut av uvilje mot rom, og noe av det springer ut av gammel uvilje mot NRK, og så videre, mange kilder til, til sinne, men summen ble så voldsomt. Jeg tror dette er ganske uvant for NRK, og jeg tror det er derfor man ikke helt har klart å takle det. Og jeg tror kanskje det er derfor man kjører vognen i sirkel også. Karl Bakk, jeg vil bare spørre deg en ting. For jeg, også jeg har fått den beskjeden fra NRK-medarbeidere, at de sier at egentlig er de glad for at det i hvert fall ble kjent, og at noen nye endringer kom, fordi de mente, de sier selv at NRK var på feil vei her. Er det noen endringer i NRK-systemet som tilsier at dette her, det her kunne skje nå? Nei, og det er i hvert fall ikke nye læresetninger. Altså måten vi har jobbet med TV-nyheter og i og for seg dramaturgi, som er det samme som layout i avisene, altså hvordan vi forteller, hvordan vi layout og form i avisene, hvordan vi forteller historiene, det jobber vi jo med hele tiden. Men jeg er helt åpen for at vi må tenke over om det kan ligge noe der, om vi har, for det er en balanse, altså vi skal selvfølgelig fortelle historiene våre på en måte som gjør at det er verdt å se på for en seer. Vi skal ikke skjems over at vi appellerer også til magen og hjertet, og ikke bare til hodet. Det tror jeg alle medier har gjort i mange år, men vi må aldri gå på akkord med presseetikken og kravene der til kildekritikk, kildekontroll, samtidig i møtegåelse, mangfold i kilder, er absolutte. Og det er klart at de tiltakene vi også nå gjør, gjør vi for å sikre at det at sånne feil ikke skal skje igjen, og at vi blir bedre på det området. Og hvis vi ser på PFU-statistikken vår over tid også, så ser vi at for ofte handler om det håndverket som ligger i kildekritikken og i adgangen til konkret og presis i møtegåelse. Ja, for de som altså ikke husker tallene, så er det 24 på tre år, og dere topper statistikken i PFU-fellesart. Elin Flobaghagen, har du fått noen tilbakemeldinger fra dine medlemmer på at de er redd for journalistikken i NRK, at den går feil vei? Jeg har fått tilbakemeldinger på det, og så har jeg fått tilbakemeldinger av raseri for journalisten, og så har jeg fått tilbakemeldinger om noen som vil lekke fra NRK, noen som støtter NRK, noen som vil... Altså, poenget er at det er mange meninger i denne saken her. Altså, noen som har lekket fra NRK? Noen som har lekket fra NRK. Noen som vil si opp journalisten, noen som vil melde seg ut av NJ. Altså, det er mange reaksjoner her. Sånn at det er mange NRK-ere her også, så jeg synes egentlig at spørsmålet bør rettes ut, og ikke til meg. Det er mange meninger blant enige hos medlemmer. Men hvis jeg kan få si en ting til, siden Helge sa veldig mye i sted, så vil jeg bare ta tak i det poenget ditt med at vi nå kjører vognene våre i sirkel og går i sånn klassisk forsvarsposisjon. Altså det må jeg si at jeg ikke er enig i. Jeg tror ikke det har skjedd i norsk pressehistorie at et medium har beklaget en sak så mange ganger og så uforboldent. Og vi skal også gjøre det en gang til, når den en gang kommer opp i PFU, for der blir vi garantert felt, ikke sant? Sånn at det er jeg virkelig ikke enig i, men så stopper det på meg, for meg på ett punkt,
som jeg har vært gjennom mange ganger, og det at jeg ikke med på å uthule, utvanne det redaktøransvaret, og jeg ikke med på å diskutere hvilke feil våre medarbeidere har gjort i offentligheten, hverken på Stopp pressen eller andre steder.